Hallo alle sammen, og velkommen tilbake til en ny episode her på Søndagsmods. Ja, der holdt jeg på å si naboserien, sånn går det. Men ja, håper dere har hatt en fantastisk påske så langt. Nå er jo påska for hell dessverre. Allerede i mørgo er siste dagen vi kan nyte påskeferie. Da er vi tilbake til en normal hverdag. Så i dag skal vi jo avslutte påska med en liten fin slager som har kommet i modhub i spillet. Dette her er en Massey Ferguson 188 multipower shift. Vi har to utgaver her. Dette her er en 185, som sagt, det er en 4-stjekker, pluss at den har hytte. Her har vi en Massey Ferguson 165 multipower, begge er turbo. Og denne her med er en veldig ordentlig traktor, bakhjulstrekker, men du kan ha hytte på den der med hvis du vil. Men du kan gå litt i butikken først, jeg skal ta det kan gjennom hva som kommer opp. Så hvis vi da nå starter for eksempel på den som er ute av hytta da, altså den 165 som vi så. Så har vi jo ganske mye dekk med Trelleborg, Continental, Michelin, og det er ganske likt juleoppsett, så jeg tar ikke så veldig mye gjennom de forskjellige det. Men med standard, tvillinghjul, hjulvekter, så har vi breidekk selvsagt, smale dekk og standard. Med og ut av cab på den der også, design på den er lysa på siden foran. Så har du ikke en standard som er i grillen. Så kan du ha frontvekter. Disse der er da faktisk 200 kilo, for han gikk opp fra 3 til 3,2 tonn. Frontlasterfeste, Quick er det eneste som er inne her. Han starter på, skal man se, 58 hester. På 165, så er det med 165 multipower, 58 hester, ja vel. Han endrer altså ingenting der da, men det er jo greit. Så har vi med 165 multipower pluss turbo, da har vi med på 68 hester. Så ganske kurant traktorsak dette der. Han største du kan få den i er 178 da. Så har vi da 4-stjekkeren, det er egentlig ikke så veldig mye store forskjellen, det er samme dekka som har muligheten til tvilling da, foran nå, ettersom dette her er en 4-stjekker. Cabin og uta, samme er det på dette her med lysa, at du kan endre hvor jeg sitter. Frontvekter, denne her med gikk opp 200 kilo, så det er greit. Quick, 188, den er 85 hester, dette er turboen. Så har vi 188 multipower, den er 75, og det var det egentlig, ja, for det var det. Så der er det en ganske grei ting egentlig. Men jeg synes det at det var veldig synd at det ble sett på en Quick. Hadde jeg gjort dette, så tror jeg hadde kommet til å sette på en MP-lift lastapparat. Men for å gjøre traktoren heil, holdt jeg på å si, så setter vi på et lastapparat med Tekno Massey Ferguson Rau. Sånn, kjøp. Og da tror vi da at vi tusler med den som har hytte. Som dere kan høre, veldig fin lyd inn. Så da skal vi bare rygge tilbake her og få det på. Beklager det der hvis dere har hørt det. Det var en Grigg som tydeligvis påstod at det var noen på tur inn der, som det ikke var. Skal vi se her. Sånn, og så ser dere ikke en lasteapparat det sitter udugelig høyt på den traktoren. Så, ja. Hvis det er opp til meg, så hadde jeg ikke anbefalt lasteapparat, men dette er jo opp til hvor enkelt person da. Da kan vi sette opp en skuffe med når vi fyster i på her. Vi må se her. Sånn. Her. Sånn er jo altså grei nok da, i den forstand. Så vi kan ta oss bare ryggen unna, så kan vi ta og testkjøre den hyttelause her også. Det kan vi gjøre her oppe egentlig. Sånn.
kan se da. Samme lyden i det er begge da, men det er ikke så rart. Han er jo ganske kul da. Jeg vil da si at mesteparten er ganske realistisk her. Til deg som har kjørt slik traktor, så kjenner ikke han de kan hatt egentlig. Som du kan høre der, det er kul lyd da. Lys fungerer selvsagt. Det er fullt lys på nå, så det er jo innenfor. Arbeidslys bakover fungerer. Bra lys der også. Er det noe blinklys på nådoningen da? Det er i hvert fall kun bare bak på denne her som er ute av hytte. Så, da skal vi bare ta oss og parkere han gammelen her. Sånn, kan få stå der. Kurant sagt da, men jeg har jo brukt en del slike ut av hytta, så det første tenkte jeg da at ettersom denne har hytta, så konsentrerer vi oss om den i dag, så kan vi ta hytteløst hvis de ikke laster den ned, og så kan de ikke teste litt da. Så må vi se, en stødig tru, eller en veldig ustødig med lastapparat. Jeg tipper, egentlig veldig ustød. Og det var han, ui, det her var han oppe på to hjul. Men vi kan ta og egentlig sette at dette lastapparatet. Jeg synes det var helt motbydelig å se på. Sånn. Du ser lastapparat-raketten sitter jo i høyde med frontrute utenfor. Nei, så nå er det jo hytteversjonen, ja. Her inne med er det egentlig ganske fint. Realistisk, som jeg pratet på i sted. Nå er det vel sikkert animert bremsepedal, ja. Animert kløtsj og girstang, så det er kult. Veldig kult. Ja, vi skal se på det med da, når vi først sitter denne her som har hytte. Er det noe blinklys foran på denne? Nei, det er det ikke. Hva er så der? Åh, ja. Kjørelys på skjermen, eller markeringslys, det er med køstappen, naturligvis. Så går den i 30. Det er ikke akkurat noe fartsvidundermaskin, dette her. Bremser er det der på den da. Den stoppet på en femring omtrent den. Så skal vi komme oss bort her, og så skal vi ta en liten titt ut på den grava. Så skal vi se hvordan den ser ut under. Vi har ikke gått over detaljer enda. Vi skal gjøre det nå, slik at vi går fullt igjennom sånn som vi pleier å gjøre. Her kommer mø, så flytter ikke han. Haha. Men hvis vi ser på den da, mens vi kjører litt bak, så ser vi i hvert fall da at det er low hitch, og det er high hitch. Et uttak. Det er det som vi pleide å være på så gamle, så det er jo ganske innenfor at det ikke var noe overdimensionert og T-tullet der. Toppstag er bra, hydraulikarmer bak var fint. Dette her ser veldig lovende ut da. Bremselys var det på den, men fy flate, det var ikke store forskjell. Skal vi se her da. Prøve å ikke velte ned her nå. Sånn, kanskje kjøre litt lenger frem, for da ser vi litt mer på den bak. Slik. Tilbake i labyrinten. Få på noe lys da. Som vi ser her under, så er dette her egentlig ganske greit. Det er da en helt grei traktor. Og forresten, det der er lasteapparat-braketten. Nå var det ikke. Den setter seg fantastisk bra, egentlig. Så girkasser, bøttpanne, filter, og det var jo veldig bra med fremakslinger, da. Det må jo faktisk si at dette var veldig bra tillag. Bakakslinger med var egentlig innenfor den. Gode fester på stabiliseringer på trekkstengene bak, og ja. Jeg vil si dette der var helt innenfor. Så skal man se litt på detaljer, da. Det er jo egentlig veldig bra. Vi ser jo veldig vekt på slike her ting som bolter og alt som skal holde fast. Til med bøltappen rundt kraftuttaket, ut på trekkermaten. Lamputen er litt slik, ja. Akkurat pass egentlig. Felgutten var bra. Vi så jo den om avunderen at det er sentrert ganske brukbart. Turboen med er jo egentlig veldig tøft til å lage. Jeg er synd med den braketten, for den... Ja, ødelig greit ur slangen på olja. Lamper foran meg er slik, ja. Når vi kom til Farming Simulator 22, så hadde jeg håpet på egentlig at lamputen hadde vært å se litt mer realistisk ut, men la gå.
Her med ser det bra ut. Starter og dieselpumpe og styr og stell. Og disse her er oppå her for å åpne ned til dieselpåfylling. Plasserer jeg med lampe uten her da. De er egentlig veldig bra, altså. Så slik overall så er den traktoren her veldig fin. Så da kan man ta hoppe opp av de, og så skal man se hva den har å gi just til pendling. For nå er vi jo egentlig ganske ferdige med denne episoden her. Styringen ser jeg at det var ingenting å skrike hippura for, og det er heller ingenting å tenke at man skal snu på en femøring, for det der var dårlig business. Men det er jo fireårsjekkeren da, så. Så her du. Hadde jeg klart å kjøre opp på meg, så. Åja. Pendlingen stopper, det er derfor. Helt grei pendling, vil jeg da si. Det er jo, jeg vet ikke hvor mange grader dette kan være, men hadde den vært mer opp, så den er nesten slått inn i brakketen foran, eller på lyset på siden. Så slags overhold, som jeg sier, så topp, tipptopp. Hvis at vi skal gi denne en terningkast, så tenker du ikke han, ja, Masi igjen, ja, du vil sikkert gi denne med full pott, ikke sant, når det er Masi og mi. Men, ja, jeg tror nok jeg vil gi henne en solid 5-10. Altså, hvis det hadde vært slik at han hadde hatt et annet lasteapparat, vært litt mer tillaget før traktoren, litt med exospøtta med, den med synes jeg er egentlig veldig stutt. Den kunne vært litt annerledes på den 4-sjekker versjonen, for eksempel. Styring. Der er det jo egentlig, ja, som sagt, det er jo veldig, veldig dødfødt. For hvis man ser her, så er ikke dette, for nå har jeg fullt ratt over slag. Så det med, er litt sånn, ja. Og så har jeg sett litt på fysikken på han. Han er veldig sånn der, hva skal man si, når du kjører i humper, så er han veldig animert i hvordan han pendler da, hvordan han legger på seg. Så, ja. Og så er det litt sånn her detaljer. Blinklys fremover, det er noe jeg synes mangler. Det kunne han godt hatt, da jeg hadde hatt plass til blinklys for eksempel på skjermen. Og så kunne de kanskje ha gjort et lite hår mer utover, utover hytta på nå. For det er litt sånn der, ja, detaljer der også. Og hvis de kan se nøye opp på siden på personen min nå, jeg vet ikke om de kan se det på skjermen. Men teksturen på den er et eller annet gale med inni hytta. Jeg vet ikke om han ser det når han er i cabbyen. Nei, han ser ikke så godt. Ja, ja, han ser det litt, men det er veldig lite. Og så ser han, han sliter lakken veldig fort. Så det var nok en, kanskje en litt hard, hard detalj noen gang på den traktoren, men altså når de først lager sånne klassikere og så dette, så synes jeg klassikeren har fortjent et bra utseende da. Det er et bra utsnitt. Så det, men da, da har vi fått tatt den søndagsmodusen her. Og som sagt, jeg håper de kan ha hatt en fantastisk god påske. Og de kan få ha lykke til, og alt vel over i morgen når alle skal tilbake og satt på det med jobb og skole. Så det, nei men da, frem til neste gang, sier takk for i dag, og så se oss med da. Ha det bra!